Og vinneren er... Odd Nordstoga! Odd Nordstoga får Spellemannprisen for årets beste mannlige artist for albumet Luring, som solgt I 140 000 X, og ligger 14 uker på førsteplass på VG-lista. Nordstoga, som fra Vinje, Telemark, debuterte med Something av 1994. Albumet Luring hans første solalbum. Odd Nordstoga også I kveld nominert for sangen Kveldsang for deg og mer I kategorien Årets hit. Tusen takk alle sammen. Det noe som... Jeg tenkte å takke litt ekstra, da det de som har vært med å lage den platen her. Først og fremst de som, ja, Kåre Vesterheim og Mike Hartung, som jeg har drivet på med den platen her I månedsvis. Tusen, tusen takk! Så skal jeg takke Bjørn Nesjø, min kjære medsverdbærer. Og så alle på Universal, og så alle de utrolig bra bandene som de har vist da. Og så mor og far og Elle Marit og Ludvig og deg. Tusen takk!